Hvis du en varm søndag bestemmer deg for å dra til Ravnedalen i Kristiansand, risikerer du å møte mange mennesker. Dette er nemlig en populær park. For de sprettene er det flere turstier i umiddelbar nærhet, blant annet via Ravneheia og videre inn i Baneheia. Og dit dro vi en søndag. Jeg heter Elisabeth Seland, og dette er min kanal Elsa Visits, der jeg drar rundt på Sørlandet til steder som er verdt å besøke. Ravnedalen er en park i Kristiansand, i bydelen Grim, innerst på Grimsmyra, i vestsida av Baneheia. Når man kjører mot Grim, er det skiltet til høyre til Ravnedalen, og etter denne artige fjellnabben er det en liten parkeringsplass med gratis parkering. Når det er mange besøkende i parken, blir denne plassen fort full, og man parkerer langs veien nedover mot byggefeltet. Ravnedalen er et naturskjønt parkanlegg som ligger i en dal rundt et lite kjern. Her er det vakker beplantning, store og flotte rhododendronbusker, og små stier som slynger seg rundt, og monumenter, koselige broer og småhus. I parken kan man også finne et av Norges største grantrær, som ble plantet i 1875. Innerst i parken er det en stor utescene som ofte brukes til konserter og lignende. Å sitte i denne vakre parken og kjenne vinden suse i trærne mens man hører på fin musikk og nyter sosialt liv, det er smaken av sommer for mange. Det er også en liten dam med en fontene, der det er populært for barna å vasse og sprute. Ytterst i Ravnedalen ligger Café Generalen, der man kan få kjøpt seg en matbit eller noe å drikke, hvis man ikke har med seg noe i sekken. Tidligere var Ravnedalen forlegning for rundt 1200 soldater. Da het stedet Grimsmoen. På 1860-tallet var planen å lage skytebane i dette området, men bror til Henrik Wergeland, Josef Oskar Wergeland, som var general, mente at «det er det rene helligbrødet». Dette området egner seg så aldeles fortreffelig til et lystanlegg. I 1872 ble det søkt om midler til å gjøre området om til en park. Dette ble godkjent, og ifra 1874 til 1878 var det soldater som fikk jobben med å bygge anlegget. Som det seg hør og bør, står det en stor statue av general Wergeland i parken. Ravnedalen fikk i 1991 utmerkelsen Årets grønne park. Ved kaféen går det en steintrapp opp langs den stupbratte fjellsiden, og jeg har alltid hatt lyst til å gå opp dit. Denne gangen gjorde jeg det. Trappene har hundrevis av trinn og et lite smijernsgjerde som fører opp mot flott utsikt over Grim, og man kan se helt ut til Odderøya fyr og selvfølgelig ned på parken langt der nede. Like før dammen ved Bånekjønn er det et område som må ha blitt utsatt for ras, for her må man klatre litt. Stien er ellers lett å finne, og man kan gå videre inn i Baneheia, eller ned igjen innerst i Ravnedalen. De bratteste partiene egner seg ikke for de aller minste. Konklusjon. Ravnedalen er en nydelig park der man kan spasere, nyte vakker beplantning og natur, spektakulære stier og utsikt, benker og stier, og barna kan plaske i fontener. Dette er en flott tur for hele familien på en fridag. Ravnedalen og Ravneheia anbefales. Har du vært i Ravnedalen? Kommenter gjerne i kommentarfeltet og fortell hva du synes om stedet, eller spør om det er mer du har lyst til å vite. Kom gjerne med tips hvis du vet om et sted jeg bør dra og lage film om. Neste gang tar Elsa Visits turen til Masta på Gampeheia, et flott utsiktspunkt på Vigeland, hvor mitt turfølge viste seg å være en ekstrem linselus. Dessuten ble turen faktisk ganske dramatisk etter hvert. Følg med og abonner gjerne på kanalen min, det er helt gratis, og da får du varsler hver gang det kommer ut noe nytt. Vi ses!